Jeg tar bowcaster. bowcaster. Så for å være litt retouch, som du sa. Ok, er du klar? Ja, men han... Ja, vent. Jeg Jeg skal vet bare han kanskje ha... kommer til å bruke sånn pokkers disruption eller noe sånt shit. Jeg bare har cooling selv da. Å, vent. Nei, han har jo bare auto-aim, ja. Stemmer det. Ja, det er sant. Jeg bare har et vanlig skin. Wow! Han suger på å sikte med pulsecannon. Ben. Jinky. Ja, jeg vet han suger. Jeg skal bolte. Vent, altså... Jeg skal ha E4, så skal jeg fucke ut. Hvem er Gaussel Fingo? Jeg ledde han. Pass på! Faen! Ja. Å, han andre skiftet team. Nei, det gjør han ikke. Åh! Kom, vi tar det. Vi tar det. Wow! Wow! Assist! Åh, fuck jeg! Det er ingen der oppe. Ingen der oppe. Ingen der oppe. Bare god. Bare god. Åh, faber. Åh, pass på! Pass bak deg! Åh, herregud. Jeg legger da. Ok, han der ene der er litt sånn feiging. Hvem? Ja, han ser en charger. Ja. Jeg vet. Åh, herregud. Åh, lag. Jeg legger da. Ja, bra. Nice. Ja, Fredrik. Ja. Åh, bitch! Bitch! Åh, han misser igjen. Åh, lag. Ja, herregud, jeg liker ikke at jeg lagger sånn. Vi leder, men vi kommer til å vinne. Apokymribombe. Jeg tar den. Wrecked. Pass på. Åh, han har... Åh, begge der. Åh, lag! Faen, jeg liker ikke at jeg legger sånn. Åh, hvorfor må jeg legge nå? Han er low! Jævlig fuck, han er low. Hæ? Åh, shit! Jeg fikk rød! Yes! Ja, rød! Faen. Nei! Beskytt meg! Han er gaus, eller noe der. Ok. Scheisse! Jeg liker ikke at det er rødt. Wow, noobs! Det er så noobs. Åh, det blir så rett. Nei! De er så noobs. Fader! Bare respawn. De gjør det selv, de respawner. Bare respawn. Let's go. Åh, fader. Hva? Ja, jeg legger! Hold kjeft! Jævla dritt! Jeg teleportet tilbake til en promixeribomb. Hjelp meg! Ja, men det går fint. Så lenge det er gaus, vil jeg ikke stå sånn. Oh my god! Nei! Nei, du, jeg legger hele tiden nå. Sånn, sær, dette er ikke noe morsomt.
Opp, han kommer opp, han kommer opp, han kommer opp. Jeg lagger sånn hele tiden! Jeg kan ikke gjøre en shit! What the fuck? Jeg kan ikke gjøre en shit! Altså, sykt dårlig nett, sånn at jeg ikke... Hallo, jeg traf sånn sykt mange ganger, og så dør han ikke. Hallo, jeg... Fuck han! Nei! Åh, jeg lagger sånn! Nei! Ja, meg var det god, det kan ikke... Jeg lagger sånn helt jævlig. Pass på, han er... Nei, jeg lagger. Fy fader. Nå kommer han, like, weak coin nå. Åh, jeg lagger sånn! Åh! Det er ikke noe morsomt. Ok. Han er yearly bitch, han er sånn jævlig gøy. Han vil legge, og det er derfor vi dør. Ja. Jeg tror ikke du er så god, så er det ikke det. Jeg skulle ta han vant uten legg. Ja, men det verste er at han kommer antageligvis til å lage sånn video om det her. Ja, herregud. Herregud! Nei, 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 nei! Fy fader, det her er den verste laggen jeg har opplevd. Herregud, liksom. Jeg lagget så jævlig. Oh, get wrecked, bitch. Åh, nei! Get wrecked, bitch. Ah, det... Dette er den verste... Ok, hvor kommer de? Dette er seriøst den verste laggen jeg har opplevd. Sånn sær. Hva kjøren? Ok, jeg skal ta det. Ok, han gav selv klokka med Sun Charger. Ja, han wrecka han. Åh. Wow! Jeg lagga. Oh, get... Åh. Det blir så wrecked. Det blir så wrecked. Ja, men det er bare jeg lagger. Nei, nei, ikke, ikke, ikke. Nei, nei, nei. Nei, det går fint. Det går fint. Ok, nå kommer denne gauser også, da. Jeg kan ta meg selv tilbake. Gud, nå legger jeg. Oh, get wrecked. Jeg legger noe jævlig! Åh, jeg liker ikke dette! Nei, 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 nei! Åh, jeg må komme meg vekk fordi jeg legger sånn. Åh, han er et weak ass. Shit, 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 shit. Oi, de døde. Vi skal gå på Java Clone. Åh, fuck. Pass på, kom her, kom her, kom her. Vi skal sannsynligvis bare komme her og tro at de kan vekke oss. Åh, jeg tok en av dem, i hvert fall. Ja, jeg tok en av dere, tok en av dere. Åh, de blir så jævlig wrecked. De tror de er så pros og så veldig fyr på vårt lag, liksom. Ja, hadde vi vinner hvertfall ikke da. Wow, haha. Nei! Lag, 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 lag. Shit, shit, shit. Jeg hater dette. Victoria! Jeez! Men litt, jeg må bare gå og snakke med søsteren min. Jeg bare killer jo sånn, da. Wow, de er som, wow. Det blir hvertfall bra. Det er søsteren min som gjør at jeg driver og legger. Hun er alltid på mobil. Oh, get wrecked, bitch. Oh, get wrecked. Åh, de blir så rekt, altså. Wow! De tappte så jævlig. Ja, jeg må snakke med søsteren min sånn helt seriøst her. Ja, samme her. Men de tappte da, og vi hadde legget hele tiden, ja. Vi vant.
Noobs. De er så noobs. De er så noobs. Ok, skal jeg bare left, eller? Fredrik. Fredrik. La oss rekke dem igjen. Ok, skal vi fortsette, eller skal vi fortsette? Eller skal ja, vi bare drikke det? Vi fortsetter. Ok. Men han bare, hånd deg litt nære til meg veldig ofte, fordi det er, nå legger jeg noe helt jævlig. Men Fredrik, har en god idé. Hva? Jeg skal bruke shockgrenade, og så skal jeg back the bomb, så skal jeg campe der du står, og så skal jeg hjelpe deg. Ok? Ja. Ok, jeg inviter deg til partner, fordi jeg har ikke lyst til å være partner med den andre fyren. Fordi han suger, så fuck han. Ikke sant. Ja, da... Ok, Nå har søsteren min slått av nettet, så det burde bli litt bedre nå. Ja, for at hun... Nå er hun litt snill med deg, da. Ja, hun er det. Hun er jo en ganske god søster. Jeg er jo veldig glad i henne. Hvis noe skjer med henne, så får folk bank. Ah, du stjal killen mitt. Der, tok han. Ah, kan du slutte å stjele killsa mine, man? Ja, men hallo, jeg var nødt. Ellers hadde han drept meg. Og han hadde fucking explosive shot, hallo. Ja, ok. Oh! Double kill! Men kom her, vi camper nå. Kom. Nei, de spawner ikke der. Åh, nå blir de så jævlig wrecked. De er så sult i oss, de er så jævlig. Vi ser hvor de kommer. Nå kaster han seg ned. Ok, nå går de. Åh, jeg så dem, de er her. Her er de! Ok, jeg så han. De kommer! Ja, ser han. Really? Skjoldet mitt gikk akkurat ut. Ja, han tok han. Han der Gods, eller hva han heter for noe. Gods, jeg kaller han bare for Gods. Ja, vi sier det. Jeg kaller han Gods. Wow, scheisse! Really? Get wrecked, motherfucker. Ok, vet du hva? Jeg går for den gamle loadout, men... Det blir så lett. Det blir så lett. Ok, jeg har full money på du. Jeg kan finne du. Ok, jeg fant det. Du hadde, ja. Shock grenade. Det blir så... Han er her. Han ene. Jeg var ikke drønn når han var død. Herregud. Han er bare... shit. Nå begynner lag igjen. Se, null refs. Det er så nudig. Jeg så han. Han er der oppe. Han er low. Wow! Ja da! Yes! Level 3. De kommer fra under her. Scheisse! Vakt deg, Fredrik. Ja, jeg hoppet jumppacket akkurat. Jeg traff han. Der oppe! Hjelp!
Han ene her oppe. Hvor? På flyet? Der, de her. På skipet, på skipet. Du, jeg sniker meg bak dem. Jeg prøvde å sjokke dem, men det gikk ikke. Wow, nå går han for bow rifle. Begge to går for bow rifle. Ja, det er sant. Han ene er nede. Jeg vet det. Og så skal han spåne med andre. Ja, men bow rifle er ikke noe OP. De kan bare... Åh, de går bakfra, de går bakfra. Bare tving dem til ikke gå noe plass. Bare liksom gjør sånn ting som går. Legg ute! Treff han! Treff han! Nei! Ok. Ok, de har spawnt. Jeg sjokka han! Sjokka begge to! Han er stakk. Men jeg sjokka begge to da. Han traff ikke interessant. Åh, hallo, de har 4 kills, vi har 18. Hallo. Det er fucking wrecked. Jeg får sjokk når jeg backer hele tiden. Bruh. Ha! Han er bastard. Faen. Fem. Hallo! Wow! Wow. Hvor er den andre? Okay. Å, der ja! Nei, der er flaks. Ok, Ah, faen! Nei, jeg bare tar... Å, jeg har flest kills! Haha! Ja, men jeg er sånn... Jeg er sånn supporter. Jeg er supporter. Ja. Begge er de beste her, da. Ja, han der Gasvel gjør ganske bra han også, da. Jo, that's true. Åh, brønse. Åh, scheisse! Nei, droide, droide! Fader. Åh, de har backa, de har backa! Åh, fuck. Fredrik, jeg bare... Åh, really? Tok han... Åh! Get wrecked, bitches! Åh, jeg tok begge to. Åh, de her, de her. Jeg skal ta han. Nei, druide! Åh! Jeg hater Viper Royce, de ødelegger alt! Åh, herregud, på grunn av droiden så fikk han kill igjen. Ja, ja, ja. Han er gause, nå gjør det sånn at de får kills, ikke sant? Ja. Han er gause å bare gå til en frø som blir skrevet. Men hadde det vært oss to mot de to, da hadde vi jo vært det. Det er kanskje så vidt dødd. Pass på, han er idioten. Åh, really? Camper. Wow, jeg legger jo, selvfølgelig skal han... Han rager! Åh! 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 Åh, vent, jeg må skrive noe til ham. Han rager. Åh! Wrecked. Han rager. Du, skal jeg skifte team? Nei. Nei, ikke gjør det. Vi skal wrecke han. Hæ? Oh, rage! Oh my god! Oh, rage! Herregud! Oh my god, de ble wrecked. Oh, rage! Dette går rett til YouTube.
Rage.